Hver gang jeg bruker den her, så sier Markus sånn, er du kona til Indiana Jones? Eller om jeg skal ut på safari eller noe sånt? Altså, jeg må gå og sjekke meg om jeg har pollen, fordi at nesen min bare renner i linn. Men hello! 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 Tjena! Tjena! Hella! Jeg vet ikke helt hva det var. Jeg har veldig lang tunge. Men! God morgen alle sammen. I dag skal vi snakke om mensen. Woohoo! Mensen! ADHD-en min kjennes sterkt i dag, så bear with me, er du grei? Men vi skal snakke om mensenfløser. Pinlige mensenhistorier, og jeg har fått noen kommentarer. Er du klar over med den holdningen der, så synes tenåringer det er flaut med mensen? Mensen er ikke flaut i det hele tatt, det er kjempenormalt. Really? Det er jo hele poenget med videoen. Livet er også naturlig, men det går an å gjøre flauser for det. Tror du det? At hvis en 12 år gammel jente går rundt på skolen, blør igjennom uten å vite det, så tenker hun sånn, mensen er ikke flaut, det går fint, bare se. Det er ikke veldig mange som er i hatten når det skjer. Til og med jeg, som blir flau og veldig lite, synes at mensen kan være flaut hvis jeg blør igjennom ute blant folk. Og det tror jeg det er veldig mange som sier. Hvis jeg blør igjennom i senga til kjæresten min, nå, så synes jeg ikke det er flaut. Det har skjedd. En av de første gangene jeg sov og sånn, da blødde jeg i senga hans, og da, det var veldig flaut. Det var flaut. Og det skal man få lov til å synes er flaut. La oss lese opp historiene deres. Her, ikke sant? Jeg blødde gjennom på skolen foran crushet mitt. Og hva gjør man da? Da prøver man så godt man kan, og bare, oi, så faen. Og så tar man en genser eller et eller annet man har, og så går man på do, og så... Men jeg tenker sånn, hvis du er i den der perioden hvor du på en måte vet når du får mensen, så er det veldig lurt å på en måte ha et sånt lite kit. Jeg har jo gjestet The Book of Periods. Og inni den boka her, så kommer jeg med et sånt tips. Veldig fin. Hoppebilde og sånn. Vil dere høre tipsene mine? Bruk en varmeflaske, finn frem en flaske og fyll den med varmt vann dersom du har mensensmerter. Jeg får alltid litt vondt i magen og korsryggen. En varmeflaske på magen og ryggen lindrer godt. Kanskje jeg heller burde investere i en ordentlig varmeflaske som holder på varmen lenger. Burde jeg jo gjort. Vær komfortabel. Mensen kan være ubehagelig, og da har vi med en livmor en god grunn til å slappe ekstra godt av når vi har mensen. Bruk varmeflaska, kjøp ekstra godis og se på film uten dårlig samvittighet. Hør på kroppen din, og ta vare på deg selv. Og her kommer den jeg hadde tenkt til å si til deg. Lag deg et krisekitt. Om mensen skulle dukke opp på et uventet tidspunkt, kan det være greit med et lite mensenkitt. Pakken kan det fylle med OB, bind, sjokolade, smertestillende, intimservietter og en truse. Da er du godt forberedt om du plutselig skulle sette i gang midt i en shoppingrunde. Og siste tips, vær ærlig. Har du akkurat fått mensen, fortell det til en voksen som du stoler på, sånn at du kan få gode tips og råd. Og tro meg, ingen foreldre, onkler, tanter eller lærere synes det er flaut at du har fått mensen. Det er det mest normale i hele verden, faktisk. Alle med en livmor får mensen. Sånn er det bare. Så hvis du blør gjennom, embrace it. Hvis han sier sånn, oi shit, jeg tror det har blødd gjennom. Prøv å tulle litt vekk. Eller sånn som jeg pleier å gjøre hvis jeg blir litt sånn pinlig berørt. Hvis det hadde skjedd med meg, at jeg hadde blødd gjennom på si første date med kjæresten min. Han bare, oi, jeg tror det har blødd gjennom. Så jeg sånn, oi. Ja, det var jo veldig pinlig da. Få gå og skifte da. Liksom prøv å tulle det litt bort. Fordi jeg tenker, prøv å, hvis du setter deg i en situasjon da, hvor du er med crush it for eksempel, si at det var han som hadde fått mensen da, og han hadde blødd igjennom. Så på en måte synes du at det er mye mer chill og kult å være rundt han, liksom bare sånn, tulle litt med det. Framfor at han blir sånn, herregud, herregud. Men hvis han er sånn, oi, det er fjerde gangen det her skjer, herregud, det lærer jeg aldri. Ikke sant? Jeg blødde igjennom to ganger samme helg når jeg sov over hos typen for første gang før vi ble sammen. Og det var jo ish dette her som skjedde med meg, da jeg datet min kjæreste. Jeg prøvde jo å gjemme det. Når jeg våkna, så var det sånn, oi, det var ikke sånn veldig mye. Det var litt sånn, det var ikke en flekk på en måte, fordi jeg sover ikke rolig. Så det var litt sånn smått her og der på et sånt her type område. Og jeg bare, herregud, hva skal jeg gjøre nå? Så det var alltid sånn, det var alltid jeg sånn redde senga og sånn da. Men han vasker sengetøy veldig, veldig ofte. Så jeg tenkte sånn, faen, han kommer til å merke det snart. Hvordan var det det skjedde? Jeg husker ikke. Jo, nå husker jeg hva som skjedde. For at det var en dag vi skulle legge oss, og så sier han sånn, oi, jeg tror det har blødd gjennom. Jeg bare, oi. Som om ikke jeg har prøvd å skjule det i tre dager, liksom. Bare, åja, ja, ja. Sånn skjer det noen ganger. Så er jeg bare sånn, og jeg døde innvendig. Men han vet at jente får mensen, det kan skje. Men du skrev jo, før vi ble sammen. Så dere ble jo sammen etter det skjedde. Det er ikke noe farlig. Det er litt flaut akkurat der og da. Og så går det over. Og så kan man tulle litt om det etterpå. Lys bukse på et kjøpesenter. Fin gutt i 20-årene sa ifra at jeg hadde blødd gjennom. Jente 15. Og det er bra at han sa ifra. Det er gentleman som gjør det. Og det er bedre at en ser det, enn at flere ser det. På en måte, da blir det jo litt flauere. Ja, da til dere som er skeptiske
skeptiske til denne serien her. Ja, ja, ja. Åh, det er så flaut at det skjer, ja. Det er flaut. Det kan være flaut å blø gjennom. Kanskje ikke du, Karen, i 40-årene som lever på dumpster driving og spiser gress. Det er greit, men veldig mange ungdommer synes det er flaut. Ok? Ok. Men det var bra at han sa ifra, for da fikk du i hvert fall gjort noe med det, og du var obs på det selv. Når jeg trodde den var ferdig og blødde gjennom foran læreren, og det der, hater jeg med mensen. Det er sånn, åh, ferdig. Yes, legger bort OB-en for nå, går, og så, nei, det var ikke ferdig det helt tatt. Eller den der, når du har mensen, og så sover du gjerne med et bind. Man burde sove med et bind, og ikke en OB, for at man kan utvikle seriøse bakterier, farlige bakterier, hvis du har en OB i mer enn 8 timer. Man skal helst ikke gjøre det. Så jeg sover med bind, hvis jeg har mensen. Og da er det sånn, du ligger der, og så sånn, åh, deilig, og så bare setter du det opp, og da setter systemet i gang, og du bare, ruff, bare ut. Fyker ut av tissen. Men jeg tenker at hvis det er noen på en måte det er safe å blø gjennom foran, så er det liksom lærere og... For at de er jo der for å hjelpe ungdom, og for å støtte ungdom, og for å være en omsorgsperson for ungdom, og liksom sånn. Jeg blødde gjennom på skolen, og så gikk jeg hjem fordi jeg fikk vondt i magen, og da fant jeg det ut. Ja, så det er mange ganger at man kan blø gjennom, og så merker man ikke det selv. Og så går man rundt, og så er man avhengig av at det er noen som sier ifra, fordi at man går ikke... av natur rundt og titter seg selv ned i tissen hele tiden, liksom. Lånte stolen til en klassekamerat, blødde gjennom på stolen. Jeg husker det var en som fortalte en lignende historie, og da sa han gutten sånn, hvorfor er det maling på den stolen der? Og hun hadde bare lekt med, oi, jeg vet ikke, jeg må kanskje gå og vaske det bort, og så var det ikke noe mer med det. Så kanskje man kan bare slenge på det, at det er maling, men hvem er det som setter seg over maling, liksom? Men det jeg hadde gjort, hvis jeg hadde satt meg på en stol, og så hadde jeg liksom merket, herregud, mensen, og så ser jeg ned, så har det kommet mensen, da hadde jeg blitt sittende på stolen, og så hadde jeg sendt en melding eller ringt, eller liksom fått en venninne til meg, bare, du, jeg har blødd gjennom, kan du hente papir? Og så bare hadde jeg, liksom, når ingen hadde sett på, så hadde jeg på en måte bare tørket sånn med papir, og så fått hjelp fra vennene dine, da. At jeg er den eneste i klassen som ikke har fått det enda, og bare vær glad for det. For det er ikke sånn at det er et helvete å ha mensen, liksom. Eller for noen er det jo faktisk det, da. Men for at det kan være vondt, men det finnes jo preparater som gjør at ikke det gjør vondt. Eller mindre vondt, hvertfall. Noen sliter jo faktisk med veldig mensensmerter. Men bare vær glad for at ikke det har skjedd den, da. Du får mensen når mensen kommer, og det er mye bedre å ikke ha mensen enn å ha mensen. Så bare vær glad for det. Bare nyt det, så lenge du ikke har det. Jeg fikk mensen på jobb i barnehagen, og en av kollegaene mine merket det. Og så kom kollegaen min bort til meg og visket meg i øret og sa, jeg tror du har fått mensen. Jeg viftet det bort og sa at jeg sikkert hadde sittet i noe, vann eller noe, sprang på do, og hele buksa var blodig. Jeg måtte nødringe mamma og be å komme med bind til meg, og ny bukse. Det var dritflaut. Jeg tenker at hvis jeg hadde vært på jobben i barnehagen, og da hadde jeg begynt å jobbe en ny jente der, jeg hadde ikke tenkt at det hadde vært flaut i det hele tatt hvis jeg hadde liksom, du... Jeg tror du har fått mensen. Har du en bukse, eller skal jeg fikse bukse der? Du kan gå på do, og jeg kan fikse deg. Men jeg skjønner at du kan synes at det er litt flaut. Men jeg tror at vi selv som... Hvis vi gjør noe flaut, eller sier noe flaut, eller hvis man blør igjennom. Jeg tror man overtenker det veldig mye selv. Hvis du tenker på de rundt deg, om det hadde skjedd med noen av de rundt deg, hadde du bare tenkt sånn, herregud, du har blødd igjennom. Hadde du vært sånn, liksom? Nei. For at man er ikke sånn. Og det er veldig få som tenker sånn om deg, og hvis det skjer. I så fall så er det Mean Girls, og Mean Girls liker vi ikke. Blødde igjennom hos en venninne på overnatting. Moren hennes fant det skittende lakene. Ja, og hun moren hadde det ikke vært for at hun hadde hatt mensen, så hadde ikke hun fått din venninne. Mensen er et tegn på at du er frisk, som du skal være, og at du kan få barn. Så hun har mensen, og har hatt mensen lenge. Mødre, det er det minst farlige å si det til. Jeg skjønner at det kan være litt flaut med tanke på at du var borte hos en venninne, men jeg også tenker sånn, hadde jeg hatt en kid med en venninne på overnatting, og det hadde skjedd, så hadde jeg bare, hadde ikke brydd meg. Reiste meg opp etter timen. Stolen har hvit pute. Den var ikke hvit når jeg reiste meg. Den er uheldig, for da er det vanskelig å vaske det bort etterpå. Men da tror jeg bare at jeg hadde tatt med meg stolen sånn, så hadde jeg bare gått langt bort, og så hadde jeg satt den inn i et hjørne sånn. Da hadde jeg gått en annen vei. Jeg skulle ta ut og inn en OB på et badested, og så kom noen gutter og så på meg. Nei, men... Finnes det ikke hver sin garderobe? Du satt ikke i svømmehallen og bytte OB, håper jeg. Fordi det er jo ikke poenget med... Det er jo derfor vi har garderober. Så dere dumme gutter, ikke gå inn i jentegarderoben, det er ikke greit. Men apropos sånn garderober og sånn, jeg spør dere fordi dere er ute i terrenget. Har det nå endelig blitt en kjønnsnøytral garderobe? For de som ikke føler seg som en gutt eller jente eller en hen eller noen ting. Jeg har så mye tanker om det der. Fordi det burde det vært. Jeg bare ser at veldig mange som er ikke-binære må gå på handicap-toalett og skifte. Og det synes jeg er så jævla trist.
Ok, jeg satt på fanget til en fyr. Når jeg reiste meg hadde han en stor blodflekk der jeg hadde sittet. Han tok det bra, men det var superflaut. Han er ikke i livet mitt lenger, men håper på å få en bedre. Jeg håper ikke at grunnen til at han ikke er i livet ditt er fordi at du blødde på ham. Fordi hvis han der ønsker seg en kjæreste med livmor, da må han regne med at ting som det kan skje. Jeg fikk mensen på skolen, så hadde jeg ikke bind eller OB, så jeg måtte spørre en skummel dame som jobbet på skolen om bind. Så når jeg fikk bindet og skulle gå ut, så sto det en gutt i klassen min bak meg og så alt. Jeg døde. Men så alt hva da? At du skiftet, eller gjorde du ikke det inne på do? Jeg skjønner ikke. Så snill den læreren her da. Det ser dere, lærer er ikke så skumle. Nei. Jeg var på skoletur, hadde hvit joggebukse, blødde gjennom. Jeg gråt og alle lo av meg. Altså, hva slags mennesker er det som blir opp dratt for det, jeg blir på helt bakoversveis. Det var da jeg skulle ønske at jeg jobbet på skole og bare kunne gjøre sånn, hva faen er problemet deres, jeg helvete. Nei, det hadde ikke stått sånn, men jeg hadde bare sånn tatt med meg den jenta og bare, du vet du hva, noen prøvde å... Stakkaren, herregud, at folk ler. Det er ikke greit å le av noen. Slutt å le av andre da. Er du så perfekt liksom? Fuck deg da. Faen heller, jævla drittunger. Nå i påska ble det gjennom mye på familiesammenkomst. Oppdaget av bestemor. De skrek av meg et bind i hånda. Fint, men flaut. Åh, bestemor. Bestemoren min hadde bare vært sånn. Du har med deg noe, eller? Hva tror jeg? Hva som skjer der? Hun hadde ikke vært diskret. Du, Nelly, nå er det et eller annet her. Nå er det mens. Var på telttur i skogen, kun med faren min, og mensen kom 2 uker tidlig. Hadde ikke OB og så videre. Nei, da gjelder det å være kreativ. Og det er det jeg sier i det med mensen-kittet. At man egentlig alltid har med seg sånn lite kitt. Men hvis du tracker mensen din og vet at den skal komme en gang i måneden, så regner man jo ikke ut at det kanskje kan komme 2 uker tidligere. Fordi at man vet jo at det egentlig ikke pleier å gjøre det. Men kanskje bare alltid ha med seg et bind, uansett hvor faen man går. Blødde gjennom på skolen, og ingen sa ifra. Fant ut når jeg kom hjem. Og det her synes jeg er så dårlig gjort. Men så vil jeg bare si at for noen så kan det også være flaut å si ifra. Og jeg tror at jeg var en sånn person på ungdomsskolen, at hvis jeg hadde sett at noen hadde blødd gjennom, jeg tror jeg hadde sagt ifra til slutt. Men kanskje jeg hadde sendt en lapp eller noe sånn anonymt, fordi at det kan være litt flaut å si fra, så det er ikke sikkert at folk gjør det med vilje, eller gjør det for å være slemme. Så prøv å ikke anta at folk gjør det med vilje eller for å være slemme. Hvordan putter man en tampong inn i tissen? Det er veldig enkelt. Det jeg gjør det ikke helt på riktig måten, men jeg får den helt inn. Jeg gjør det når jeg sitter på do. Så når jeg liksom er ferdig og har tørket meg og sånn, så setter jeg meg liksom, blir jeg sittende på do, og så sprer jeg beina litt mer. Og så tar jeg OB-en ut av pakka, og så drar jeg den tråden ned sånn at den henger løs. Og så tar jeg den fingeren her, og liksom presser den så langt inn jeg kan, og så rikker jeg litt sånn, og rikker den sånn litt opp sånn. Hvis OB-en er for langt ut, ikke at du ser den gjennom tissen liksom, men hvis den henger ikke, hvis den ikke er veldig langt opp, så kan det gjøre litt vondt. Men det som på en måte er den, altså det er jo ikke noe sånn korrekt og ukorrekt måte å gjøre det på, men man kan stå på et visst sett som gjør at det er enklere. Si at dette er doen da. Veldig stor do. Så kan du stå sånn, fordi da åpner det seg mye mer opp. Og så er det mye lettere å ta inn en tampong. Men jeg vrikker alltid litt sånn her på fingeren samtidig som jeg dytter den opp. Fordi da føler jeg på en måte at jeg lirker den på plass, hvis jeg skjønner. Men en måte å finne ut på om hvilken type OB du skal bruke, du kan bare prøve deg fram. Men de som er størst, det er de som på en måte får de som blør mye. Og så har du, det er grønn, tror jeg. Og så har du blå, nei. Og så tror jeg det er blå som er medium, og rosa som er minst. Eller omvendt. Det står i hvert fall på pakka, det er sånn dråpetegn. Og hvis det er 3 dråper, så er det for mye blå. Hvis det er 2 dråper, så er det medium blå. Hvis det er 1 dråpe, så er det for lite blå. Så hvis du er en person som blør veldig lite, anbefaler jeg deg å bruke de små. Fordi da får du ikke vondt. Fordi at hvis du blør veldig lite og bruker en stor OB, så kommer du til å kjenne den i tissen. Fordi at den er tørr, og da gjør det litt vondt. Men det kommer du til å merke. Så du blir kjent med tissen din og mensen. Nen din. Jeg ville bare dele dette. Jeg vet at ikke det var en mensen-pinlighet. Men jeg ville bare dele det, fordi det er mange som ikke vet. Jeg fikk mensen én gang, og så gikk det over. Vet du hvorfor? Det ville vært kjekt å vite. Jeg skal fortelle deg hvorfor. Helt i starten for veldig mange, så kommer mensen veldig uregelmessig. Og det er fordi at det er mye ubalanse og... Kroppen holder på, liksom, det er jo et helt nytt system som skal settes i gang, så derfor så er det litt sånn smålirk i starten. Og det kan ta noen år før mensen blir regulert, og at du får det en gang i måneden. Så det er helt, helt normalt at det skjer. Du kan få det, og så kan det være borte i 3 måneder før du får neste gang. Blødde gjennom på tentamen, blod på stolen, kom tilbake etter helg, og blod var der enda. Det er veldig rart at det ikke er noe vaskehjelp på den skolen, eller hva? At jeg blør der nede. Plott hvis jeg er en gutt. Ja, da ville jeg tatt meg en tur til legen. Og med det
så tenker jeg at vi gir oss. Hvis du vil være med i en sånn type video og dele historier og sånn, følg meg på Instagram, fordi det der jeg legger ut sånn, nå kan du stille meg spørsmål. Og hvis dere er interessert i å få opp storyen min, for det er ikke sikkert man gjør det, for man får jo det opp på toppen her, så for å kunne være med og interacte, og det å kunne stille spørsmål og sånn, så må dere like det jeg legger ut, og dere må svare på stories og sånn, fordi da kommer jeg opp på toppen der, sånn at dere kan se når jeg har lagt ut en story. For det er sånn algoritmen fungerer. Så det du ikke viser engasjement for på Instagram, kommer heller ikke opp som forslag. Så yes! Men jeg håper at dere likte videoen. Håper at den var bra. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!